Gutta, hvorfor sitter vi ikke ute? Hvorfor sitter vi her? Det er for varmt. For varmt? Ja, for varmt. I Norge? Ja. Det er jævlig varmt i dag også. Jeg dro på tøymadet og så jeg en kar som bare gikk rundt fordi huden hans var brenta, fordi vannet hadde basically blitt syre. Det skjedde ikke. Jo da, det skjedde. Nei, det tok jeg på. Det er helt lattelig. Det kan ikke bli så varmt i Norge, selv med golfstrømmen. Det er rolig. Vet du hva? Vi må lage band. Det er for varmt. Et band? Jeg synes det er en god idé. Men ingen av oss kan spille noen ordentlige instrumenter. Hæ? Feil! Du spiller på kjøttfløyta hele jævla tiden. Herregud. Ja, men hvis vi skal starte band, så må vi fordele roller og sånn, ikke sant? Så hvem er det som kan spille instrumenter? Jeg kan spille trommer, faktisk. Ok, da er du trommer. Ok? Hva kan du? Jeg kan en liten keyboard riff fra barneskolen. Som... kjøttfløyta! Som jeg ikke husker. Slutt da! Kjøttfløyte, nei, faen. Keyboard? Det går fint, det går fint. Keyboard? Du, ja. Da er du keyboard, ja, ok? Ja. Jeg kan være vokal. Jeg kan spille på følelsene deres, men... Nei, men du, da er du gitar. Følelser av noe, ok? Fordi jeg vet med et sted hvor du har alle disse instrumentene. Hvis du blir med. Ah, ja, ok. Vi kan begynne nå. Ja, ja. Så knytter jeg det. Kjør. Kom igjen. Let's go. Dette må dere høre. Jeg synes det er perfekt at jeg lover dere. Ja, det er det. Ja. Kom igjen. Yes. Jeg liker opp på meg. Jeg klarer den allerede. Jeg passer på å ikke lukke på meg. Kom igjen, gutta, vet med et perfekt sted. Ja, da marsjerer vi. Ja, da vi ja. Inn her, kom igjen. Nå må du passe deg. Åh, se her da, gutta. Se dette her, vet du. Det er fantastisk. Her er keyboard. Hvem var det som skulle ha keyboard? Det kan jo være meg da. Ja, jeg tror det var deg. Altså... Jeg spiller trommer, jeg. Ja. Her er trommer. Og Kenneth, hva var det du skulle gjøre igjen? Husker ikke. Er det ikke jeg som skulle ha keyboard da? Åja, det var det klager jeg visste ikke var. Ja, det går fint, det går fint. Alt jeg vet er at jeg er vokal. Jeg er vokal, ok? Det er min jobb. Ja. Jeg må få den dritten her. Ja, men hva faen skal jeg være da? Gitar, ikke sant da? Du er gitar. Hei da, eller? Fungerer ikke! Hvem bryr seg, ingen hører trommene uansett. Ok. Nei gutta, jeg får det ikke til. Er det denne? Ja! Ok, vi sier at det er godt nok. Fy faen. Sånn. Hallo, hallo. Bæ, lille damm. Har du noe øl? Ja, ja, kjære barn. Jeg har kroppen full. Søndagsklær til mor. Søndagsklær til far. Og to par nylonstrømper til bitte din utaklemmelige bror. Bæ, lille damm. Har du noe øl? Ja, ja, kjære barn. Dette var en dårlig idé. Ja. La oss dra inn. Ja, ja. Vi prøvde i hvert fall. Ja. Det er bedre enn det går ikke. Slutt å være så jævla positiv. Ja, fy faen, Edvard. Unnskyld da. Nei, fuck deg. Fuck deg. Gjør man noe feil? Gjør man feil, da vet du.